Hvordan hadde du følt deg om du og hele familien din plutselig en dag blir fratatt statsborgerskapet fordi UDI nå mener at du ikke hadde papirene i orden da du kom til Norge for 27 år siden? Statsborgerskap er en demokratisk rett. Likevel har vi en lov i Norge som skaper et A- og et B-lag blant borgere. Jeg er på A-laget fordi jeg er født i Norge, og uansett hva jeg gjør eller om jeg blir satt i fengsel, så kan ingen ta fra meg mitt norske pass. Men hvis du er kommet til Norge som flyktning, er reglene annerledes. I resten av Norden er det ikke sånn. Det vanlige er at statsborgerskap er noe som du beholder når du først har fått det. Men når vi foreslår det her på Stortinget i Norge, stemmer alle de andre partiene oss ned, og det er bare SV som i hele tatt vil vurdere forslaget vårt. Men dette er ikke en politisk eller en juridisk vurdering. Dette er en prinsipiell sak som vi politikere er valgt inn for å ta stilling til. Jeg mener at statsborgerskap ikke er en medalje eller en straff. Statsborgerskap er en demokratisk rett.